Det er gøy å starte den før man begynner å filme, for man sier så mye dumt. Å nei, lyset bare! Hallo! Kan du hjelpe? Ok, du må senke nå. Vann! Oi! Jeg melder meg ut, hva skal jeg dra i? Jeg skal drikke vann. Oi faen, er det fylla litt, og så er det fylla. Vi har vært på kebab Bislett, og jeg tok på meg gratis gafler fordi jeg kunne det. Håper ikke det blir hullet denne. Nei, det gjør ikke det. Spiller vi inn? Det gjør vi. Ja. Hallo folkens, og hjertelig velkommen til en ny video. Hallo folkens! Denne videoen her blir veldig spontan. Klokka er 3 på natta, natt til søndag. Denne her kommer jo opp i dag, søndag. Så vi, ja, greia var at siden jeg ble så flink til å laste på annen hver dag, så tenker jeg at fuck, jeg har glemt å laste opp en video til søndag. Så da spiller vi den nå. Og vi har nettopp hatt en livestream hvor vi fikk masse kule forslag, men vi valgte å gå for at vi skulle reagere på Fuckboy Musical.ly's. Yes! Vi begge har drukket en del skvetter, så vi har blitt beruset. Så vi sitter her i beruset tilstand og spiser i bruset. Så jeg kommer til å spise litt kebab underveis. Og jeg kommer til å drikke vann. Amen. Jeg har noe kebabspisende skjermopptak. Ja! Nei, det er riktig! Men hvorfor kom... Er det skjermopptak da? Skjermopptak! Ja! Åh! Av håret min tok da. Jeg bare festa i denne, siden jeg mistet de andre. Ingen bryr seg til det da. Ok, søker på det. Du søker på da. Bare søk Fuckboy Musical.ly. Jeg må bare tørke meg litt her, ja! Men alle gjør det samme! Ja, jeg vet. Ser du det? To gafler? Jeg vet ikke! Ser du Anastasia? Ser du det? Det så jeg! Oi! Det er noe dumt, det er! Oi! Ja! Kiss me to the phone! Kiss me to the phone! See you later on! Oi, hva er det annet sang? Det er jo minus 3 år, da! Oh, Jesus! Oh, Jesus! Oh, yeah! Det er en sånn nedganger. Ja, den er. Nei! Hvorfor det? Nei! Den jævla leppa der da. Oi da, dette likte ikke om mor å se. Oi, se han samme rykken på gulvet. Jep. Den klarte jeg. Wow. Jep, og... Mamma, er det greit å hoppe til 10 og lage musikkvideo? Om det der ikke er meg, så vet jeg ikke. Å, yeah, babe! Nei! Han er jo 7. Æsj, det ble uvel. Bad girl! Å, det er meg! Å, yeah! Be my queen, yeah, show you how it works. Kan ikke være morsomt, da? Hva er det her? Nå ser vi på barn!
Nei. Oh my god. Oi. Bitch. Ja. Han leker så gjerne uskyldig. Hvorfor gjør du sånn? Fordi du sleiker fitta. Jeg vil ikke at du skal sleike fitta mi. Du er 13 år. Random! Lillebror, hva gjør du for musen din? Bare, nei, 2-6. Random me. Han var 5. Han kjører sin egen stil. Han har vi sett før. Oi, oi! Veldig jobb da. Står han i dusjen? Med klær? Er han i dusjen? Det er den der don't judge me challenge. Å, der ja! Han er such a man! Å, der ja! Det er Mac Miller, though. Nei, det putter ikke a smile on my face når du tar deg selv på tissen, for meg. Nei! Hva er det her? I would already have you under my arm. I used to follow my tricks. I hope that you like this, but you probably... Oh, oh hell yeah! Got them shades off! Oh, yeah. Men jeg gjør det likevel. Ja. Åh, hell yeah! Åh! Mamma, se hva jeg lærte i gymmen i dag. Åh, det er sånn bilde for bilde. Ja, men hva er det der? Men alle gjør det, sånn. Åh, hell yeah! Men lillebror, hold du på igjen! Hva sagt du skal gi deg? Lillebror, jeg skal dusj! Åh, han liker jeg. Han ser bra ut. Han er den beste det nå. Ice cold, I roll my eyes for you. Om det der ikke er meg, da vet jeg at du sitter med deg. Åh, hell yeah, boy! Get it! Nei, ikke med melketønnene dine. Vi er melketønnene. Åh, god! Altså, greien er at de hytter opp den biten så jævlig som om det skal være noe skikkelig kult, mens det er en 10-åring som bare... Det jævligste jeg har sett i hele mitt liv, og jeg visste at det kom til å være jævlig, for jeg har sett flere norske youtuberer som har gjort det her, og det her... Jeg kommer aldri til å la mine barn få lov til å holde på den måten her, fordi det er noe... Ikke se på musically fuckboys, vær så snill. Nei, men altså, det her er jo typiske unger. Du vet jo, han er sånn vanlig jenter. Han er jo en av verdens største musically stjerner. Han var jo med jenter. Hvem av de? Han vender til Herman Dahl, han bitte lille tynne... Ja, jeg er med. Vet du hvem jeg mener? Ja, jeg vet hvem jeg mener. Han er Norges, eller i hvert fall Norges, men også en av verdens største musikerstjerner. Han har jo bitte liten knott, men nå har ikke jeg sett på videoen hans på Musical.ly da, men... Hvorfor er det bare sånn her? Grind og slikker fitte og... Blir liksom 13 år gamle jenter bare... Grind på meg! Faen, jævla nasty! Så leksa er basically, don't watch it. Nei, nasty. Men jeg håper...
egentlig at dere likte videoen. Følg Thea på Instagram, det står her. Og så må dere gi en like og bare, ja, gjør det. Oi da. Det var ikke meningen. Oi da, vi liker egentlig ikke det da. Ja. Men jeg håper dere likte videoen. Hvis dere skulle gi den tommel opp. Og så snakkes vi i neste video. Hei da!